Tamara Kristensen, du endelig klar for en ny sesong. Litt eksamener og forskjellig. Jeg har hindret at ting ikke vokser, men nå du ferdig med det, og nå du klar. Ja. Ja, det bra det å få skolen unna, så få 100% fokus på sommertreninga, så gjør vi oss klare for en ny sesong. Fikk jo en tur innom A-laget i fjor. Fikk en smakebit på hva som kommer denne sesongen. Hvordan ser du på den kommende sesongen? Nei, jeg tror det blir bra. Vi har mange unge spillere og mange rutinerte spillere i laget, og jeg tror den sesongen her kommer til å bli veldig bra. Det nærmer seg jo slutten på barmarkstreninga før sommerferie og kommer på is igjen i august. Hvordan har det vært å trene med A-laget denne sommeren? Det har vært veldig bra. Jon Åse, som vår fysiotrener, har et veldig bra opplegg for alle sammen. Og nå som det en uke igjen av sommertreningen, så er det viktig at man også tar vare på kroppen når folk ute på ferie og sånne ting. Så vi klart til sesongoppkjøring, vi. Så det blir ferie, men treningsfri blir det ikke? Ja, nei, det blir ikke treningsfri. Det blir 5 ganger i uka som vanlig. Hvordan ser du på din rolle i laget den kommende sesongen? Et veldig ungt lag, spennende lag. Nei, det er viktig å prøve å få seg en rolle innenfor laget og så spille på de tingene man er gode på. Sånn at man kan bidra med det du er flink til å gjøre. Og så er det jo en fordel å bygge fysisk styrke nå i sommer. Tror du at du tjener mye på den tiden du har lagt ned her med Jon når sesongen starter opp? Ja, helt klart. Man merker en stor forskjell fra når man kommer til sesongoppkjøringen, så merker man at det har vært igjennom en veldig tung sommerperiode med Jon, og jeg føler at den er veldig viktig for meg og alle andre. Og som Roy Johansen har uttalt da han var landslagstrener, å trene er gratis. Det er ikke noen grunn til å ikke være best trent. Nei, det er riktig det. Og det er ingenting som stopper en spiller fra å trene, og det er bare å legge ned all den treningen for å bli en av de beste. Og når det er en sånn sesong som det er, en mellomsesong og mulighet for å kunne spille seg inn på et lag og få være med inn i nye Jordal, så blir det vel ekstra mye kjør med treninga og mye fokus på hva man skal gjøre? Ja, det blir det, og det er jo det som er målet, å være en del av troppen når nye Jordal kommer, og det er en drøm, som sagt. Så jeg tror dette blir veldig kult. Da er det bare å gratulere og ønske deg lykke til. Tusen hjertelig takk.